Jan Geir Solheim, du er ordfører i Lærdal i Sogn og Fjordane, og en av de nominerte til kåringen til nasjonens bygdeprofil i år. Så du for 3 år siden sa ja til å stå øverst på Senterpartilista i kommunen. Hva så du for deg da? Ja, da så jeg for meg å være med i kommunestyr og formannskap, men stort sett det. Jeg tenkte ikke over så mye annet. Men så kom først Dagmar, så fikk dere den store brand, og så nå var det flom. Hva skjer med ordfører ja, livet? Det jo sånn at du kan ikke planlegge for det, for det jeg har lært av dette her jo at det det utenkelige som skjer. Og tro at du kan planlegge langt frem, det vanskelig altså, i denne jobben her. Men hva det viktigste en ordfører kan gjøre? Det nok å se enkeltmennesker og prioritere beinhardt, for det at når katastrofer skjer, så det rammer alltid noen mennesker som bor i kommuner. Og de må følges opp, og de må tas vare på en måte. Og da må man kunne skyve på alt annet. Altså. Nå vet jeg at du sier ja til å stille en gang til. Ja. Hva ser du for det neste periode? Ja, da ser jeg for meg en rolig, fin periode der jeg får lov til å kløppe litt snorer og få kommuneøkonomien på stell. Og så at jeg får tid til å være med og møte på juletrefester og litt sånne vanlige arrangement. Men altså når man har kommet gjennom disse katastrofene, har det ført noe godt med seg for en kommune? Ja. Det har det. Det fører til styrka samhold, vil jeg si, og det å ta vare på hverandre. Det viser en styrke i samfunnet, at vi kommer gjennom det og klarer å arrangere og gjøre det andre vi har tenkt. Så jeg vil jo si det, men fortsatt ikke vi kommet helt dit. Det veldig mange som fortsatt ikke har flyttet inn i husene sine, og vi fortsatt i krise. Det vi. Men nå vet jeg jo at dere blir brukt som eksempel i forbindelse med katastrofer og katastrofeplanlegging. Hva har Lærdal å fortelle til historien? Ja, da har vi jo en sterk historie, og så føler vi jo at vi har fått det til. Og da viser vi at robusthet ikke handler om størrelse, men at faktisk lokalkunnskap og det å være kjent med både hverandre og på stedet, det er så viktig. Som også snakke om robusthet og sentralisering og effektivisering.